Senterita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme. Uke 8. Søndag. Paragraf 26-16 til 26-22. Jesus hører bønnen. Bønner rettet til Jesus bønnhører han allerede under sitt virke på jorden, ved tegn som foregriper kraften i hans død og oppstandelse. Jesus hører troens bønn, uttrykt i ord, den spedalske, Jairus, den kananeiske kvinnen, den gode røver, eller bare taust, de som bærer den lamme, kvinnen med blødninger som rører ved kappen hans, synderinnens tårer og velluktende olje. De blindes innstendige bønn, ha miskunn med oss, du Davids sønn, eller du Davids sønn, ha miskunn med meg. Jeg blir tatt opp i tradisjonen med Jesusbønnen. Herre Jesus Kristus, Guds sønn, ha miskunn med meg, synder. Hva enten det dreier seg om helbredelse for sykdom eller tilgivelse av synder, hører Jesus alltid den bønn som rettes til ham i tro. Gå med fred, din tro har frelst deg. Sankt Augustin sammenfatter på en bemerkelsesverdig måte de tre sider ved Jesu bønn. Han ber for oss som vår ypperste prest. Han ber i oss som vårt hode. Han bes til av oss som vår Gud. La oss kjenne våre stemmer igjen i ham og hans i oss. Jomfru Marias bønn. Marias bønn åpenbares oss i gryningen av tidens fylde. Før Guds sønns inkarnasjon og før utgytelsen av den hellige ånd samarbeider hennes bønn på en enestående måte med Faderens frie beslutning, ved bebudelsen med Kristi unnfangelse, ved pinsen med dannelsen av kirken Kristi legeme. I sin ydmyke tjenerinnes tro får Guds gave den mottagelse han venter seg fra tidenes opphav. Hun, som den mektige har gjort full av nåde, svarer ved å gi seg selv helt. Jeg er Herrens tjenerinne. Det skjer meg som du har sagt. Fiat er den kristne bønn. Helt å tilhøre ham fordi han helt tilhører oss. Evangeliet viser oss hvordan Maria ber og bønnfaller i tro i Kana, ber Jesu mor ham om det som trengs til et bryllupsmåltid, som er tegn på et annet måltid, nemlig lammets bryllupsmåltid, hvor lammet gir sitt legeme og blod, når kirken, hans brud, ber om det. Og i den nye pakts time ved foten av korset, bønnhøres Maria som kvinnen, den nye Eva, den sanne mor for alle levende. Slik har det seg at Marias lovsang, det latinske Magnificat, det bysantinske Megalinarion, på samme tid er Guds mors hymne og kirkens hymne, Sions datters og det nye Guds folkets sang, takkesalme for den nådens fylde som er blitt utøst i frelsens økonomi, sangen til de fattige som har fått oppfylt det som var lovet våre fedre, evig miskunn mot Abraham og hans ett. Kort sagt, i det nye testamentet finner vi det fullkomne forbildet på bønn i Jesu bønn som sønn. Jesu bønn
som ofte finner sted i ensomhet, i det skjulte, består i kjærlighetsfull tilslutning til Faderens vilje, lik til korset, og full visshet om å bli bønnhørt. I sin undervisning lærer Jesus disiplene å be med et rent hjerte, en levende og utholdende tro, og med sønnlig dristighet. Han maner dem til å være årvåkne, og ber dem be til Faderen i hans Jesu navn. Jesus Kristus selv hører de bønner som bes til ham. Jomfru Marias bønn, i hennes fiat og hennes magnifikat, særpreges av storsinnet og full overgivelse i tro.